I helgen dukket reality-kongen Pierre Louis opp med en ny dame i armen på rød løper. Ja, og du merket det en ting her. Ja, jeg synes hun daten er ganske lik eksen hans, Isabel Rad. Pierre, hvem er det du har med deg på denne røde løperen her da? Jeg har med meg Anna, en venninne. De er på første date i dag, faktisk. Er det første daten? Ja, jeg tenkte vi gjør noe spennende, så vi dro hit. Det er en ganske kul første date. Det vil jeg påstå at det er. Inntrykket ditt av Pierre? Han er veldig god. Veldig god. Du har sett ham på TV? Ja. Hvem har ikke det? Hvordan møttes dere? Jeg skikket inn en DM. Du sleide deg inn i DM-en hennes? Ja, jeg gjorde det. Hva skrev du? Hva skrev jeg? Ja, wow, skrev jeg. Og da svarte du? Jeg likte meldingen. Nei, det er litt cocky da. Hun var faktisk ganske cocky. Hun var det. Er du en som kysser på første date? Ja, men jeg går ikke lenger på første date. Hvis det er hun, så lett. Blir du klinning i dag? Nei, det er så flaut. Vi får ikke et lite kyss på skjermen der. Nei. Kos dere masse i kveld, og lykke til. Tusen takk.